er en sniktitt på Ravens Home. Hallo, velkommen til en skutbil. Jeg er en skuter, Raven. Ikke inn i bilen, men fettete pizza. Hvis ikke jeg får et stykke. Hvor skal du? Vent, hvor skal du? Helt greit det, jeg liker ikke fett uansett. Som jeg løy, jeg elsker fett. Jeg må virkelig begynne å spise frokost. Hei, velkommen til en skutbil. Jeg er en skuter, Raven. Altså, det er faktisk en falk. Ok, så flott. Jeg liker ikke fugler. Ah, nei vel, da tar jeg bare pullen og kjøttpuddingen min og går. Du, vent litt, vent litt. Har du kjøttpudding? Mm. Fuglen kan bli hvis du gir meg en liten puddingbit. Så lenge den ikke skader meg. Ah, slapp av. Det går fint. Så lenge du ikke ser Ernesto inn i øynene. Ok, null problem. Ser du ham i øynene akkurat nå? Nei, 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 nei! Kjøttpudding. Ok, ok, du, fuglen, ikke kjøttpuddingen, gå ut! Men du kan ikke slippe meg her, det er et farlig nabolag! Dette er mitt nabolag! Ja, da kan du gå ut! Så vil dere begge fly ut! Ikke våge å rulle ned vinduet! Hold hendene der jeg ser dem! Ok, ok! Ernesto! Nei! Nå har du nettopp fått deg en fiende, frue! Jeg er ikke redd for deg! Å, ikke meg! Ernesto! Alt jeg gjør for kjøttpudding? Å, ja. Gamle, Hvor er sekken? Rosa? Rosa? Rosa! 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 Skru ned komfyren og gjør klar for å ta ut soppekirsen. For du er... ferdig! Hva? Ja! Hva? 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 Vi går. Kom. Kanskje vi skal vente? Hun lager soppekirsj. Det er veldig godt, og det eneste hun kan lage. Hei, kirsjklubb! Møtet er over. Sånn er det. Sånn er det. Oh, se! Vi skulle hatt en dansekonkurranse. Oh, venn, du hadde tapt den nå. Hva? Ja! Kos deg med hagen! Ernesto. Jeg skal finne deg, Ernesto! For flere kule videoer som denne, sjekk ut YouTube-kanalen vår og Disney Channel-appen.